Ain't no telling what I'm finna be on. Hey, hey, I'm beyond all that fuck shit. Number 164,000. Yes. Hallo alle sammen, velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen min. I dag så skal jeg ha min episode nummer 3 av Get Ready With Me til festival. Så i dag så skal jeg ha en veldig fargerik sminkelook som passer veldig til festivaler og ja, litt sånn forskjellig, ja. Jeg liker å sminke meg selv, men jeg er ikke noen make-up-artist. Det skal bare sies, jeg er ikke det. Jeg skal ta også bruke Instagram til å se på litt sånn inspirasjon. Ikke glem å legge igjen en tommel opp om du liker denne videoen så langt, eller ja. Og husk å abonner på kanalen min, jeg blir superduper glad. Ja, så kjører vi film. Setter opp håret i en stygg dot, for dette blir en sminkeluk, ikke en hårluk. Det første jeg skal ta på meg da er bare Maxim Prep & Prime Spray, for at jeg skal bare preppe huden litt, siden det skal være bare gjennom en hel dag da. Så da tar vi og prepper huden litt med spray. For å holde huden litt fuktig, så bruker jeg Too Faced sin Hangover Primer. Den her er virkelig, elsker jeg. Digger den. I tillegg så tar jeg og bruker NYX Born to Glow Liquid Illuminator. Og bare setter det litt der vi har de. Jeg ønsker at det skal glowe litt mer da. Så den her er jo kjempefin. Og så tar vi bare og blander det ut. Og så skal jeg ta og bruke noe som heter Insta Plumper Natural Lip Plumper Treatment Fast Pump Full Lips. Dette her er da fra Skin Technologies, og jeg har faktisk aldri prøvd den her før, men den skal gi en liten plump i leppa. Så da følger det med noen sånne lapper som man skal egentlig klippe til, men ja, jeg tror det passer fint igjen. Og jeg tror jeg bare plasserer den på. Så jeg tror man skal litt sånn fukten på leppa, da må det være en tatuering. Dette her kan du sitte på i 5-60 minutter, så jeg tror jeg skal ha det på frem til jeg er ferdig med øyesminken. Min sånn first impression på det her var at det lukta som kaneltyggisen, den der et eller annet, jeg husker ikke hva det heter, men den kaneltyggisen. Dette her er da eye primer fra Bronx Colors, og så bare blender jeg dette her ut av med en kost. Shit, det funker! Jeg tror jeg nettopp skjønte greia med de der leppegreiene. Ok, nå skal jeg fortelle dere litt om de leppegreiene her. Det tar de på. Det tar de på og våter de som en tatuering. Og så tar du bare og piler av det pappen igjen. Og lar den bare sitte på til du har lyst til å ta den av da. Jeg synes helt personlig at den funket dritbra. Den var helt syk. Så nå skal jeg bruke Soeva sitt Coca Blend palett, og skal gå over med fargen som heter Bitter Start, med litt av Substitute for Love. Jeg bruker det som en base med også Transition Color. Nå så skal jeg gå over til de fargerike fargene, så da skal jeg ha litt grann av de fargene der, litt grann rosa, blå, grønn og litt grann gul. Vi får se hvordan det går da, det vet jeg ikke helt om da. Så da starter jeg med litt av disse mange farger, den sammen med den. Og shit, ok, skal vi se. Vi tar det utover her. Hei! Og så må jeg bare bruke litt av de lilla fargene nederst der, og bruker det som overgangsfarge som går til blå. Og så for å være forsikret om at dette kommer til å bli blendet ut, så starter jeg bare å blende de to sammen først. Og så går vi over da til den blå delen. Da tar jeg litt av den sammen med den aquafargen. Og plasserer det da på midten av lokket. Som jeg gjorde i sted også, bare blender i hvert fall de to sammen først. For å gå over videre tar jeg litt av de grønnfargene her. Litt sånn forskjellige. Og tar det. Oi, de var jo knasje. Og så blender dette her ut. Og helt innerst da, så skal vi ha litt av den gule der. Og bare blender også disse sammen. Jeg synes egentlig at vi må ha litt mer blå. Da går vi med en grønn concealer fra Bronx. Dette er da Boosting, og vi skal dekke det røde jeg har.
her i mitt ansikt. Og så blender jeg dette ut med en beautyblender. Og så går jeg over da med Born This Way Foundation. Og da dekker det som er under øynene, og liksom dekker det som har falt av øyeskyggen. Da bruker jeg da Kat Von D sin Lock It Concealer, og plasserer det først på en kost for å finne ut av der jeg skal kutte øyeskyggen. Og så bruker jeg Maybelline sin Anti-Age The Ursure Eye Concealer, og jeg plasserer det også for å lysne opp øynene. Da går jeg over med en ny beautyblender og blender dette ut. Jeg ser en wonderstick og bruker contouring-siden for å contoure nesa mi. Jeg blender dette forsiktig da ut med en beautyblender, sånn at ikke alt produkt skal bli tatt opp i beautyblenderen da. Så får jeg sett i hvert fall under øynene mine, og der hvor jeg ser pleier som regel å kvise, så tar jeg bare og bruker Ben Nye sitt Luxury Powder i fargen banana. Så imens jeg lar dette her bare sette seg da, så tegner jeg brynene mine. Og det kommer til å ta litt tid, så jeg kommer tilbake til dere litt senere. Nå er i hvert fall brynene ferdig. Bryn gjør så innmari mye med ansiktet. Jeg tror jeg bare går for å ta og i hvert fall børste dette her litt vekk. Og så for å sette resten av ansiktet bruker jeg bare MAC sitt sånn Purple Prime Transparent Finishing Powder, og bare presser det ned i huden der hvor jeg ikke baker. Da har vi da satt hele ansiktet. Nå er det bare liksom bronzer, kontor og Så for å kontorere bruker jeg Kat Von D Shade & Light sitt kontorpalett, som ser da sånn ut. Jeg er snart tom for den, det er veldig trist. Så for å kontorere nesa bruker jeg en litt sånn skrå børste. Går med disse to fargene, de mørkeste fargene. Så bare blender vi det ut med en helt enkel vanlig børste, så det ikke blir så innmari størt. Litt rann contour i ansiktet, da bruker jeg Bahama Mama sitt pudder og Share Cheeks Viva Kost. Og bare tar litt rann på. Og så tar jeg bare litt grann under her, for å markere litt. Og litt grann på toppen av panna også. For å bronze det opp så bruker jeg da Too Faced sitt Dark Chocolate Soleil pudder. Denne kosten som heter Luxe Face Definer. Også til brushen skal jeg bruke Bronx Colors sin farge. Jeg vet ikke hvilken farge det er, men den er veldig oransje. Oransje, peachy, litt sånn knæsj farge av den. Så har jeg en superfin farge. Gi en ekstra glød da til huden. Og så til det Uno Last Finisho eller noe sånt. Det siste jeg skal ta på hudsminken er da Mary Luminizer. Og sette det som en highlighter siden den er så innmari pigmentert. Og litt grann over leppa. Litt grann. Og så skal jeg ta og lysne opp litt under øyebrynet da. Da tar jeg og går over litt med den concealerkosten, sånn at jeg får fjernet overflødig øyeskygge som jeg ikke vil ha. Da har vi tatt all den grunnleggende basesminken, håper jeg, tror jeg. Så nå er det tid for under øyesminke, måtte jeg si. Så da tar vi og bruker det samme passionpalettet. Og her så er det veldig viktig å være veldig forsiktig med fargene. Så da starter vi med en liten pensel og går over med den av den gule. Jeg tror kanskje den beste måten å få sminka til å sitte enda bedre er å spraye litt på kosten, slik at den blir litt mer pigmentert.
Og så går vi videre da til den litt grønne. Da tar vi en litt knæsj blå. Og så det siste da er litt grønn, rosa og lilla. Jeg tenker også å gå over med litt grann sånn glitterlimaktig ting. Oi, det ramte ut. Så da tar vi litt grann av det glitterlimet og plasserer det da på tårene da, som jeg kan si det. Åh, ikke få det røde svidet. Og så for å bare ta en bitteliten ekstra finisjo liksom, så tar vi noen få fregner. Og bitte litt grann av den blå. De to eyelinerne jeg brukte som fregner er da NYX sin White Liquid Liner og H&M sin Aqua Liquid Eyeliner. Nå skal jeg bruke Maybelline sin sånn der eyeliner og lage en liten wing. Og så bare for å glittre dette her litt opp da, så har jeg to forskjellige klistremerker. Dette her er da fra Panduro, og disse kan man da ta til tegnsette over bryna og lage forskjellige mønstre der. Men jeg tror jeg skal ta to av stjernene og sette det under øyet. Og så tar jeg noen av disse rundingene og plasserer det da over her. Og siste finish da er leppene, og da bruker jeg The Bone sin Pick Up Liner i fargen Acute One. Og så går jeg over med Jeffree Star sin Velour Lipstick i Celebrity Skin. Den siste prikken over i-en er da The Flashes sine So Kylie vipper. Disse her er veldig dramatiske, og et lille tips til de diamantene også. Bruk vippelim for å lime de fast på huden. Og siste finish er da Urban Decay sin All Nighter. Og vi har sett det sminka. Oh my god, sånn ble denne looken her. Jeg må si at jeg faktisk er overrasket over meg selv. Jeg trodde ikke at jeg kom til å bli så kul, at jeg må si. Dette her er veldig ut av min egen komfortzone. Jeg hadde ikke trodd at jeg kom til å sminke meg sånn, men det gjorde jeg. Om det er noe dere lurer på som jeg forklarte kanskje litt dårlig i videoen, så er det bare å kommentere under. For det ble litt sur fordi at kameraet gikk tom på strøm, kameraet mistet minnekortet, eller gikk tom, nei, minnekortet ble fullt, og jeg er litt sånn sur, så om dere lurer på noe, så er det bare å kommentere det under, så svarer jeg så godt jeg kan på det. Ja, sånn er det beste med meg. Skulle bare ønske at det var nå, så jeg kunne bare gått sånn her liksom. For å si det sånn, sminkelukken her tok lang tid, men se på resultatet. Ok, vi kan ta en liten close-up. Oh my god, look at that! Dritkult! Sånn ser da øynene mine ut. Dette her er jo veldig fort laget, så det her kunne bli plassert litt bedre. Personlig, jeg digget det. Jeg synes det var dritkult. Jeg håper at dere likte denne videoen. Om dere gjorde det, så gjerne legge en tommel opp, og husk å abonner på kanalen min for flere slike kule looker. Så håper jeg dere fikk litt inspirasjon til hvordan dere kan sminke dere senere. Gjør akkurat sånn som dere har lyst til, hva dere føler dere litt komfortabel med, men også husk å gå ut av komfortzonen om dere skal ha en sånn her look, fordi at det må man gjøre. Så jeg håper at dere likte denne videoen her. Om dere gjorde det, så husk å legge en tommel opp og abonner på kanalen min. Da blir jeg superduper glad, så snakkes vi senere i neste videoen min. Ha det bra!